Jeg studerte kunsthistorie I Oslo. Og holdt på med noe som heter kunsthistorie grunnfag. Og det var et veldig vitt fag. Det var fra stolrekker I teaterarkitektur I Russland til peplosskårer fra det gamle Grekenland og til moderne kunst. Og jeg følte liksom at hvis du skulle lære deg hele dette spektret av kunnskap, så var det jo nesten allvitende. Så det ble litt stort fagfelt for meg. Jeg merket når jeg satt og leste på dette her, så leste jeg det en gang, og så klarte jeg ikke å erindre alt, så prøvde jeg å konsentrere meg og lese det en gang til. Enden på avisa var at I 1974 så endte jeg opp med å starte butikk I Trondheim. Butikken heter noe så spesielt som Tordenskjold Armory, som betyr Tordenskjolds rustkammer. Jeg skulle den gangen videreføre en hobby hvor jeg samlet på en hel masse ting, blant annet gamle våpen. Så det ble å spe på dette her da med andre ting, med malerier, med gamle mynter. Og etter hvert så det jo I grunn etterspørsel og kundene som bestemmer hva butikken blir, for det primære jo at du skal betale regningene dine. Vi overtok lokalene og leide det I 89, her hvor vi nå. Så kjøpte vi brygga I 93. Det stort sett folk som flytter fra større husleiligheter til mindre, I forbindelse med at man blir eldre og vil ha det enklere, og også I forbindelse med dødsbo hvor hus skal tømmes og ryddes. En sjelden gang auksjon, og av og til folk som henvender seg til oss. Ja, vi har holdt på I vel 40 år da. Vi hadde jubileum I november I fjor. I en bruktbutikk sånn som det her, så det ikke skatter og sjeldenheter du selger. Du selger ting som folk har behov for til en pris som de synes de vil betale.